Men først, hvem som får æren av å starte nummerene på denne premierekvelden Vennastranda revylag med Forsvarsløs. Svenskene som kommer, vet du. Det er russerne som kommer og tar oss. Nei, er det russerne? Og da håper han kommer skyveien. Jeg har ikke lyst til noen lange skogsturer, nei. Nei, du ser vel egentlig ikke akkurat ut som han Lars Monsen der du står, nei. Nei, og vel. Så forventer jeg at jeg skal passe på både skyen og land, neste alene. Å, herregud, du skal ha bestandig overdriv, og du. Du er ikke alene, en av meg er også. Og til du, det ble så mye enklere for meg. Jeg fikk både infanteriet og luftforsvaret, jeg. Det er sånn omstrukturering, de kaller. Å, ja, du er heldig. Forsøk å bruke det. Å, herregud. Det var noe forbudt nyttårsaften, det da. Dessuten så er det ikke noe knut i mer av. Det kommer en litt fint. Hvor er bløtaen da? Jeg fryser så galt at jeg får gåshud. Kanskje jeg må glemte hele krigen? Hestbønn så det, det er noe mat snart nå. Glemte det? Og vi som har mobilisert hele forsvaret. Ja, å ja, du, men det var da vel egentlig ikke akkurat noe storarbeid. Det er da bare jeg og du at. Helsinkens omstrukturering igjen da.